En advokat som ikke hører og gang fyrer i rettssalen, han kan godt være vant mye for klienten til seg. Og det er hva motparten sier, det er ikke alt som er pass. Men hva vittnene sier, det kan være avgjørende. Jeg heter Sigmund Poulsen. Jeg arbeider som advokater, det har vi gjort i 25-30 år. Og det har vi alle med helt frem vi. Rømlig at Tullia fikk trobeleger vi hårdene kommer, og særlig heter vi at arbeidet vi gjør har vært et dilemma kommer. Vel har steg i midten å finne noen løsning på mine høyre trobeleger eller færre på 4 pensjon. Knapt en dag, nå ringer Jutta fra hårdene til min og bier meg røyne nødje utgjør som man helt kan bli høsket til min. Hette min nødje fette lutle vinner, Roger. Han sier ikke fire at alt som sagt inne blir sendt beinleis til høyreapparaten kommer. Hette så bormikrofonen. Henne bruker ta til flere folk via bor eller ærastes. Jeg har flere av sånn, jeg har tver. Du kan bruke trutjer, 4, alt annet bak, snakk folk eller hvor størst rom Jeg bruker det i vattnet, og jeg bruker det ute ærastes i underviset. Her er sete bormikrofoner, strategisk stort, og der finner jeg nesten alt som jeg vil ha. Så nu kan jeg stande oppe ved pulten i nærsagt i underviset og svære på spørninger som kommer selv, stegen for som før, hvis onker spørte i selv, så var det noe geng om å vite hva det er sånn. Og dette er bare måneder i midten, at arbeide og ikke kunne arbeide. Og det er en større måneder. Altså, hvis dette kan hjelpe mer som jeg, så kan jeg bare huske meg hvordan det kan hjelpe ærest der. Begge de som skulle tåse og de som skulle lusta må kunne få en større firma om så